Nå kan du sette inn videoer fra internett. Du går på Sett inn, og under Sett inn så har du dette valget som heter Videoer på nettet. Trykker på den, og så limer du inn adressen til en video fra internett, nærmere bestemt fra Vimeo eller YouTube eller slideshare.net, og så trykker du på Sett inn. Det du vil få opp da et lite videovindu, og det kan du gjøre om størrelsen på. Når eleven for eksempel går gjennom Word-dokumentet ditt, og så skal du forklare noe med en video, så det bare for eleven å trykke på play her. Dette forutsetter selvfølgelig at man har tilgang til internett, og så trykker man på play. Hvordan legger du egentlig ut en video på YouTube? Det skal Og en ting som jeg synes veldig fint her, det at her kan du få på teksting. Hvis du har teksting på videoen din, så får du også universell utforming av videoene du legger inn i Word. Når du ferdig med å se videoen, så trykker du Escape eller klikker på utsiden av videovinduet, og så du tilbake i det vanlige Word-dokumentet ditt.